forsprang her nå, vet du. Vi har ta klatrepoeng nå. Fem klatrepoeng. Nei, det var jo andre svingen. Han gjorde jo forrige. Det ser ut som det har gått bra, mann. Men bare ikke ta med deg stubben. Det ikke Mollemann, dette Jonathan Iver fra Saul Sojason. Satt fast sykkelen også til og med. Holdt på å gå gærent i forrige sving. Her sklir han utenfor. Heldigvis ikke med for stor fart. Og ikke inn i et tre. Det mulig? Hvordan har det gått til? Få se. Enda en gang. Han klarer ikke svingen. Oi, å, for en flaks. Nei, men i sava. Nei, det ikke... Se her, herregud, der det klær. Det ikke bra. Nå går trøya. Det ikke bra. Det var samme plassen. Midt i våre jubelscener, Thomas Møkler. Kom igjen, ligger deg litt også. Kom igjen. Vi skulle åpne en kafé der. Oi, oi, oi. Kom igjen, Thomas. Dette fikser du. Kom igjen. Kom igjen, Thomas. Vi heier på alle.